Sett på intermediær fartom på flytsnøret, fisk litt høyt, så blir det vel en silver rat eller en grey rat, tenker jeg på typen. Så får vi nå se. Nå skal vi se, her har vi diverse. Hva som skjedde? Jeg hoppet lokken. Det forsvant igjen. Det som skjedde. 012. 012. Den her er... Jeg tror det er litt herselig å fiske. Det er sånn, det har krøll, altså. Min favoritt er jo Green Highland. Noe sånn, lignende. Litt sånn. Nei. Det her går jo på dagslyset nå, men jeg vet ikke, de her med sånne kina hatt på. Jeg har de store trua på de. Nei, jeg tror det blir for mye turbulens. Ja, det blir for mye av det, men... Den der fikk jeg på langstila. Det er jo ikke akkurat så hardt. Dressa har i hvert fall ikke noe tallerken. Sånn, her. Det ser ut som en mosedott i vannet. Jeg har ikke lyst til å fiske med mosedott på. Du får en rein. Det er en halvstruts. Det var i hvert fall dyrt å kjøpe de fjæra. Ja, det tøler vel alt da. Den er dobbelt. Så legger den dobbelt. Så knyter den da fast i seg selv. Der kom den. Den enkleste tuben jeg fant i skrinet. Gå. Trekk! Takk skal du ha, det var roeren, det der var instruksjon, det var, ja, nå skal det funket, man... fin av det. Det passer jo ikke helt med det her da, men det er litt boms. Ja. Hoppe det. Skål. Skål! Ja, nå begynner vi å få den rette stemningen. Ja. Det er nesten som ordentlig. Det er den fineste kontakten jeg har vært på. Kroner snella, den virker enda. Thank you.
kroken var i ferd med å bøye seg ut. Ja, ja, flyvalag det i går. Sånn kan gjøres. Oppstrøms, så låt jeg drive ned. Der satt han. Ja, på baklinjen. Det er ikke. Skulle akkurat ha tenkt å gå ombord i båt. Samme flyga. Ta sky den båten der oppe. Så han er på tur inn bak båten der nå. Blank og lekker. Utrolig flott laks. Vi må vel gi deg en liten halleluja. Der. Skal vi se hva han sier? 11,5. Ingen vil like.